Mens morgensolen kaster sine første stråler over den evige stad, og byen ennå slumrer, er 10 norske pilegrimer og 1 biskop på vei mot sitt mål. De skal til Vatikanet, nærmere bestemt det apostoliske palass. Overhyrde biskop Bernt Eidsvik av Oslo leder sin flokk gjennom sluser og kontroller stadig lenger inn i palassets irrganger. Olavsfestdagene i Roma og feiringen av minnedagen for Olav den helliges omvendelse ved Olavsalteret i San Carlo al Corso-kirken er bakgrunnen for møtet med pave Frans. Foruten biskop Bernt er blant andre sakristan for Olavsalteret Lilli Stenius, leder for Olavsalterets venner Morten Selle og de lutherske prestene Olav Dag Hauge og Margunn Sandal med i delegasjonen. Har du møtt han før? Paven før? Jeg har ikke møtt pave Frans, men jeg har møtt pave Johannes Paul her en gang på 80-tallet. Er du spent på møtet? Ja, det er jeg. Jeg har jo veldig stor beundring for den paven vi har nå, og stor respekt for han. Så det blir spennende å møte han. Jan Inge Fossmo, har du møtt pave Frans før? Nei, det har jeg ikke. Er du spent på møtene i dag? Veldig spent, og det er jo en spesiell anledning, så det blir veldig stort. Lilli Stenius, du er sakristan for Olavsalteret. Har du møtt paven før? Ikke direkte, jeg var på sånn en onsdagsaudiens en gang. Men jeg har ikke møtt henne der. Han var jo hundretals mennesker. Så jeg kjenner ikke henne. Gleder du deg til å treffe henne? Absolutt, absolutt. Det er jo en stor opplevelse. Det er det jo. Og det har, jeg har jo faktisk treffet også John Paul II, som man sier her. Giovanni Paolo II og Pius XII, da jeg var barn. Då var jag på podien. Så jag har 2 påvar. Nu blir det den tredje. Herr Albert Wall, har du mött paven förr? Ja, jag har mött paven en gång förr. Och det var då vi presenterade byggeprojektet i Trondheim. Och det är cirka 10 år sedan. Så då var vi i den stora auditoriesalen. Och det här är första gången vi är på privat audiens och inne i själva palasset. Är du spänd? Otroligt spänd. Och otroligt flott. Og setter utrolig stor pris på å få anledning til å møte paven. Morten Selle, har du møtt paven før? Ja, jeg har møtt paven en gang for ca. 10 år siden. Til en såkalt Baccio Mano. Kort møte hvor jeg kysset hans ring. Og hvor han innstendig spurt ba meg om å be for ham. Hva tenkte du om møtet i dag? Det er både en ære og en glede og en viktig anerkjennelse av det arbeidet som skjer i forbindelse med Olavsalteret, og at vi har fått etablert denne ekumeniske fellesskapet rundt alteret og rundt Hellig Olav her i Roma. Er du spent? Ja, klart jeg er spent på hva han har å si til oss og hvor mye vi kan rekke å si til ham. Biskop Bernt, vi skal straks møte pave Frans. Har du møtt han før? Jeg har møtt ham noen ganger. Siste gang var ved de nordiske biskopers ad limina besøk for 5 år siden, tror jeg. Men også ved de store audiensene, ja, et par andre steder også. Ser du frem til dette møtet? Absolutt. Jeg har jo med en veldig fin gruppe. Katolikker og medlemmer av den norske kirke. Jeg tror vi er like begeistret for pave Frans alle sammen. Jeg håper han gjengjelder det. Er du spent før du møter paven? Ikke så veldig. Han er ikke noe veldig redd for. Endelig var tiden inne for møte med den hellige far, pave Frans.
Pilegrimene ble tatt hjertelig imot. Alle håndhilste på paven. Det ble samtalt, og paven fikk et Olavskors i gave. Biskop Bernt uttrykte sin støtte til paven og glede over hans arbeid. Pave Frans la vekt på det økumeniske virkes aktualitet, og han var særlig oppmerksom på deltagelsen fra den norske kirkens to prester. Så var møtet over. Hvordan synes du det var? Det var veldig, det rørte meg sterkt. Han nevnte en teolog som han har stor respekt, eller som han har lest og synes det er viktig, som heter Sisiolas. Og det er en av de teologene som har gjort sterkest inntrykk på meg, en ortodoks teolog. Så han understreker det viktige i at både katolikker og ortodokse leser den samme teologen. Han døde nylig. Og Sisiolas, John Sisiolas, har vært også en teolog som vi lutheranere leser med stor, stor interesse. Så det gjorde inntrykk på meg. Og så det at han snakker om kunstens betydning, og at han har dette varme nærværet som han har, som er helt, helt unikt. Så jeg ble mer berørt enn jeg hadde trodd. Ja. Jan Inge, da er møtet med paven over. Hva føler du nå? Gud, hva skal jeg si da? Men han har vært igjennom og få møtt den hellige far. Det var en stor opplevelse, og kanskje den eneste. Så nei, det her var virkelig, virkelig stort, altså. Hvordan føles det nå? Det var en flott opplevelse, og paven er jo en særdeles tilstedeværende person som gjerne vil ha en dialog med oss, og er opptatt av ekumenikk. Og det var tydelig under den dialogen vi hadde med, samtalen vi hadde med paven. Føler du nå? Det var glede. Fantastisk. Så jeg er glad at jeg fikk se et lite bud av honom. Jeg bare kanskje skulle se til at katolske prester skal få en undervisning i konsthistorie. Og det tog han an åt av. Gleden lyste av pilgrimene etter møte med den hellige far. Ja, det var helt fabelaktig og veldig nærværende og et sterkt øyeblikk. Og ikke minst det der at vi tar avsked, så sier jo han at be for meg, og det rørte virkelig. Jo, vi fikk alle en minnemedalje som ser sånn ut. Baksiden har du hans emblem antagelig. Et flott minne fra det besøket her. Pavens møte med de norske pilegrimene var overstrømmende gledesfylt. Hans budskap til pilegrimene var «Avanti! Fremad!»